Yo, folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på Ledasari Gaming-kanalen. Så dere har ventet utrolig lenge på det her. Vi skal åpne pakker i Rocket League. Vi har 30 golden gifts, og vet dere hva? Jeg håper at vi får noe skikkelig, skikkelig insane i dag. Det kommer til å bli gøy, så len dere tilbake, slapp helt av. Og hvis dere vil se flere pakkeåpninger, altså jeg tenker å kanskje åpne 50 neste gang, så 100 neste gang. Legg inn en like, klarer vi 1000 likes på denne videoen her, så skal vi kjøre på med mer pakkeåpningvideoer. Og jeg vurderer å ha pakkeåpningskrig med en annen YouTuber. La oss si at han åpner 50, og jeg åpner 50. De som får best loot, vinner absolutt alt. Så hvis jeg får dårligere loot, altså ting fra gifts, enn han, som jeg gir absolutt alt jeg har. Så kommenter nedenfor hvis dere vil se det. Uansett, er dere klare for det her? Og folkens, ikke glem å bruke koden til Sara Gull i tull i itemshoppen. La meg vise dere hvordan man gjør det før vi begynner i det hele tatt. Itemshop, og så går du inn på Change Support, og så skriver du G-U-L-L-I-T-U-L-L. Gull i tull, og så OK. Det støtter oss, og det gjør det mulig for oss å skaffe flere pakker og gjøre flere pakkeåpningvideoer. Alright, så vi er klare, så vi bare stepper inn i garasjen, og så går vi inn i Manage Inventory. Dette kommer til å bli deilig, ass. Jeg har aldri fått Black Market fra pakkeåpning. Jeg har sikkert åpnet cirka mellom 50 og 60 pakker, og det sies at det er 1% på Black Market Drop. Også hvis du får Black Market Drop, hvis du får Certified og Painted i tillegg, da skal vi feire oss, altså hvis vi får Black Market nå, i den åpningvideoen her, da blir jeg dritglad. Alright, len dere tilbake, slapp helt av, vi skal gjennom alle pakkene i dag, vi skal ikke spare på noen hele tatt. Og noen sier at hvis du trykker på Black Market sånn her, og åpner pakken, så er det større sannsynlighet. Jeg vet ikke om jeg tror på det, men kanskje det er det. Vi får se om det blir noe Black Market i det hele tatt. Alright, så vi begynner med første pakken. Jeg gleder meg skikkelig, ass. Ok, åpne opp. Kom igjen, Black Market! Eller Exotic. Vi begynner import. Nice! Import wheels, certified turtle, deilig. Vet du, dette er faktisk ikke en dårlig start i det hele tatt. Jeg kan egentlig bare bruke den med en gang. Let's go, dudes. Trykker på Black Market Drop, og så åpner vi neste pakke. Let's go. Come on, man. Exotic. Banner, bro! Jeg har ikke lyst til å banner. Ok. Neste. Jeg elsker å åpne pakker. Dette er så gøy. Come on, bro. Hva er det her for noe? Sentio, Gigapede, Burnt Sienna. Altså, det er farge på det. Men jeg bruker ikke denne bilen her, så det er ikke noe viktig for meg i det hele tatt. Alright, vi må få Black Market Drop. Altså, jeg klarer ikke å legge meg hvis ikke jeg får Black Market. Da kommer jeg til å skaffe meg flere pakker, altså. Jeg er ikke kødd igjen. Come on. Og så får vi... Bro, Sentio Machina, Rare Decal, ikke noe farge på det, eller Certified. Yikes. Alright, neste igjen. Trykker på Black Market. Åpner. Vi skal gjennom utrolig mange pakker. Come on. Dude, hva er det her for noe? Dominus GT Splatter Decal 1. Altså, vi får bare decals. Hva skjer? Men det er Certified, da. Det var ganske kul, spør du meg. Det var ganske kul, faktisk. Nice. Jeg vurderer å skifte bil til... Altså, jeg vurderer å skifte til Dominus, for jeg synes den er så kul. Jeg liker Fennec, jeg liker Octane, men Dominus er faktisk... Det virker som om den treffer bedre. Ikke vet jeg, men det er noe med hitbox for dere som har peiling, da. Alright. Prøver igjen. Mange pakker av en? 25. Vi har åpnet 5 pakker allerede. Fy søren, det går jo dritfort, bro. Alright. Der, bang. Come on, bro. Black Market. Dude. Decal 1, Certified, Show Off. Ok. Altså, det her er jo rasebil. Men nå begynner jeg å bli lei disse decalsene. Nå må vi få bil. Jeg har lyst på Draco også. Draco-felger. Holy, de er kule, ass. Alright, neste. Hva er neste loot her? Nei, bro. Ok, det er Octane, Sticker Bomb. Farge på det, og faktisk Certified, nice. Ok, det her er ikke gærlig, altså. Det her er ikke gærlig i det hele tatt, at det er Certified og farge på det, nice. Og så er det på Octane-bilen også. Ok, neste. Hvor er disse rare dropsa, liksom? Ok, hva blir det her? Dino, rare paint finish. Det var ganske clean, ass. Jeg tror jeg har den faktisk i farge. Jeg tror det. Neste. Kan man felge de man felger? Vi har liksom 22 pakker igjen, bro. Dette går alt for fort.
Og så får vi møkk. Vi får Mantis Critters. Ikke noe certified eller farge på det. Brøh. Ok, neste. Spammer Black Market drop. Bang. Ok, come on. Nå må vi få noe kult. Oh my god, dude. Ok, vi får Dominus GT NNTR. Farge på det. Pink. Ok, så lenge jeg får ting på Dominus, så er det greit, ass. Det er GT-versjonen, da. Men det er faktisk sweet, da. Ok, nå prøver jeg sånn. Og så trykker vi igjen. Bang. Come on. Altså, man får så hjertefarkt nesten når du driver og åpner pakker, ass. Burn Sienna, decold på bonus 1. Altså, jeg tror faktisk med Rocket League bare vil pøse på med Dominus GT-ting på meg. Det er helt i orden, ass. Prøver igjen. Black Market drop, come on, bro. Ok, jeg åpner. Jeg har fortsatt 19 pakker. Black Market! Hva er det her? Hot Rocks Very Rare Trail. Ok, den her har jeg faktisk. Jeg har den trailen her. Ok, kanskje vi må åpne fortere her, da. Kommer Black Market. Altså, hvor sjeldent er det en Black Market, sånn helt ærlig, liksom? Ok, vi får Octane, Royal Tyrant, Juggler, Certified, Decal. Nice. Octane og Dominus ting. Jeg tar det. 17 ting. Vi har 17 gaver igjen. Come on. Vi har ikke fått noe Exotic heller. Hvor er Exotic Drop? Vi startet bra, og nå er det bare helt ræl. Aviator, Certified. No. Altså, det her bør jo være... Jeg må få bra ting, ass. Bro. Ok, vi har 15 pakker igjen. Ok. Vi fikk Liftoff. Very Rare Player Banner. Faktisk var kul, da. Det var faktisk sånn ut, så jeg equipper den, ass. Det var nice. Alright, 15 pakker igjen. Vi er halvveis. Vi har egentlig ikke fått noe særlig bra enda, men jeg har trua. Come on. Hvordan ser Black Market ut når du får det, liksom? Den var kul, da. Animated Decal på Octane. Nice. Dotbrush, den var faktisk ganske clean, ass. Vet du hva? Jeg synes det her var clean, spør du meg. Kommenter ned for hva dere synes om denne decalen. Den var dritkul. Oh my gosh, kanskje jeg skal bruke den. Jeg gjør det, ass. Alright, prøver igjen. Black Market, come on. Alright. Hva blir det her? Bob's Raw Man. Koboltfarva. Åpner en til, come on. Ok, vi har 13 pakker igjen. Det er fortsatt mulig, ass. Black Market, come on, bro. Shit, dude. Vi får det igjen. Nei. Very Wheels. Lime. Scorer, altså, jeg vet ikke hva jeg synes om jula, men det er i hvert fall certified og farva. Så det her er ganske clean, det er clean. Det er ikke som en, jeg skal bruke den. Alright, prøver igjen, åpner, vi har 12 pakker igjen. Come on, bro. Ok. Fortsetter her, vi får Dino igjen. Nå har jeg faktisk 2 stykker da. Med, alright, åpner. Ok, vi har 11 pakker. Tiden går så fort når man åpner pakker, ass. Altså, det går alt for fort. Import, come on. Grey. Det var kommet Grey. Det skulle vært certified også, men fysørene var chill, ass. Lyden var chill også. Ok, nice. Vi kupper den der. Ok, den der er jeg faktisk fornøyd med. Åpner igjen. Så lenge vi får import, eller exotic, eller black market, så er jeg... hva er dette da? Lightning, Very Rare Trail. Ikke noe lyd i det hele tatt. Nei, det var ikke noe kul, ass. 9 bokser igjen. Nei, vi fortsetter å åpne. Tida flyr. Herlighet. Ok, ikke noe Black Market. Mantis, Critters, Burnt Sienna, Certified og Scorer, Rare Decal. Jeg bruker ikke den bilen der, så det har egentlig ikke noe å si for meg, ass, det her. Ok. Hva hvis jeg gjør sånn nå? Og så trykker vi sånn. Kanskje det er en spesiell kode man må gjøre. For å få litt sånn bra ting. Har jeg prøver igjen? Come on, bro. Oh, shit. Rare Decal, Guardian, bare certified. Så får vi på breakout også. Jeg har bilen. Ikke noen fan av bilen. Alright, 7 pakker igjen. Open drop.
Altså 1%, ok. Så jeg har åpnet 30 pakker, så jeg har basically 0,33% for å få black market fra de 30 pakkene jeg åpner nå. Alright, åpner. Nei. Ok, Twinster med de rare decal. Jeg har ikke den bilen her. Det så ut som Octane, egentlig. Det så faktisk ut som Octane, bare litt mer som bulka, ser litt mer ut som en tanks, på en måte. Alright, prøver igjen. Ok, vi har 6 pakker igjen. Altså, det er fullt mulig, fullt mulig. Bang! Ok, her får vi Very Rare Wheels. Yamana, aldri hørt om faktisk. Faktisk, det passet bilen egentlig. Den kan jeg bruke, den passet faktisk bilen. Alright, prøver igjen. 5 pakker igjen, folkens. Er det mulig å få noen bra saker fra det her? La oss åpne. No! Ok, hva står det her? Pearlescent Matte Rear Paint Finish. Nei. Ok, vi har 4 pakker. Hva tror dere, folkens? Sett videoen på pause nå. Får vi Black Market? Får vi Exotic Drop? Får vi Draco Wheels? Jeg vet ikke. Come on, bro. Gi meg det. Åh, nei. Det bare ser ut som det er Black Market, når det bare pumper opp sånn her. Vi får Forest Green, Very Rare Trail, EKG, oh my god. Nei, jeg vil ikke bruke den der, faktisk. Men vi kan kjøre trade-up så veldig, veldig snart. Det gleder jeg meg til, faktisk. Ok, open drop. 3 pakker igjen. Come on. Bro, hva er det her, liksom? Octane, sticker bomb. Vi fikk sticker bomb igjen. Vi har fått 2 stykker, faktisk. Og det her er orange, da. Ok. Det ser ganske identisk ut som det andre. Jeg ser ikke noen fargeforskjeller, faktisk. Ok, 2 pakker igjen, folkens. Nå er det bare å lene seg tilbake her. Bang! Da får vi. Hva er dette? Ok, vi får Crimson og Certified også. Very trend, nice! Men det var... Nei... Dude, jeg vet ikke, ass. Jeg vet faktisk ikke. Ok. Ok, siste pakken, folkens. Dette er faktisk siste pakken jeg har. Open drop. Krysser fingrene. Bang! Hva får vi? Ok, nice! Får vi Drake Wills? Yes! Ok, det var bra. Certified og farva. Nice! Reverb. Saffron Playmaker. Ok, jeg lurer på hvor mye det her har vært, ass. Ok, det var ganske stilig, faktisk. Nice! Alright, den tar jeg på, faktisk. Ok, men all in all så var det ikke sånn superbra drop. Men hvis dere vil se flere pakkeåpningvideoer, altså det er dyrt å gjøre det. Hvis dere vil se flere pakkeåpningvideoer, klarer vi 1000 likes på denne videoen her, så kommer vi til å kjøre med flere. Og det kommer til å bli moro, for vi er fortsatt på jakt etter Black Market, som vi aldri får. Uansett, god jul til dere, og kos dere masse. Spis masse godt, og ha det chill egentlig. Så snakkes vi neste gang. Ha det godt.